Da er vi i gang med en ny treningsuke, og i denne forbindelsen så har vi fått en liten prat med Jonathan Linnes, som nå har trent litt med A-laget, keeper. Og Jonathan, hvordan er det nå å være med og trene med A-guttene? Det er jo fantastisk. Det er jo ekstremt mye lærdom for meg å hente her. Og det er jo såpass ung alder og keeper. Det krever mye erfaring og mange år med. Så at jeg får komme hit i den alderen jeg er i, det synes jeg er ganske bra. Ja, du prater om lærdom, og nå har jo Lukas veldig god erfaring fra godt nivå. Hvordan synes du det å trene med han? Det er veldig bra for min del, men man merker nivåforskjell på utførelse av forskjellige tekniske øvelser, så jeg er mye å hente der, og han er litt ufornøyd i tiden, men jeg henter meg inn der og kommer. Hvordan er dine sånne ambisjonene dine fremover nå? Nå trener du med A-laget. Hvordan ser du for deg utviklingen videre? Nei, først og fremst har jeg bare tenkt å være her og gjøre det beste ut av det. Hente mest mulig til fra de her treningene. Men ambisjonen er jo at jeg får lov å trene her i lengre løp. At jeg får lov å være her og fortsette å trene her. Ja, supert, Jonathan. Nå er det første innslag med en ung spiller. Jeg skal intervjue noen flere hospitanter etter hvert. Og Jonathan er en av flere som har kommet inn og gjort en kjempefin jobb for A-laget underveis i treningen. Så takk for nå. Vi kommer tilbake med mer. Da er vi inne fra det jæveste i Finnmarkssalen, A-lagsgarderoben. Vi har fått med oss han Rikard Ellingsen og han Mathias Pedersen, som er på tur inn i A-lagstreken. Og vi starter med Rikard. Rikard, du debuterte for A-laget til Alta i treningssamlingen i Tromsø. Hvordan var den opplevelsen? Ja, det gjorde jeg. Nei, jeg synes det var veldig lærerik og artig opplevelse, og artig for å være med liksom, litt mer høyere nivå og se hvordan ting foregår der, og hvordan det er kjemien og alt sånt. Det er jo egentlig alle gutter som spiller fotball, som vil bli gode, det er jo drømmen deres. Det er jo alltid for å være med dem som er større. Og, ja. Ja. Det er flott. Og det var litt sånn artig, for du debuterte jo i en kamp mot Tuil, som har vært litt sånn innbitt i det siste. Hvordan var det å komme inn i den matchen? Ja, jeg var veldig nervøs egentlig på når han sa jeg skulle begynne å varme opp der. For det var jo veldig høyt, ja, det var jo høy nivå, og så var det jo veldig stor eller høy aggressivitet i kampen. Men jeg følte det gikk nå ganske bra, følte jeg, så ja. Mathias, Rikard debutert på A-laget. Hvordan ser du for deg tida fremover for deg? Blir du inspirert? Ja, jeg blir inspirert av den som kommer opp fra rekrutt og får spille med A-laget. Det har vært bra å få spille for A-laget en kamp eller treningskamp eller noe sånt. Flott. Hvordan kommer du til å prøve å jobbe deg inn i og kanskje få trene med A-laget fremover? Jeg håper å finpusse teknikken og bli bedre på blikk og sånn her basis. Hvor foretrekker du å spille på banen? Hvor ville du ha gått inn på A-laget til Alta hvis du hadde fått bestemme? Tilbaketrukken spiss. Sven Ove Thomassen. Ja. Det var guttene som er up and coming. Det er vi som skaper heltene. Og så kommer vi tilbake med mer. Takk.